God dag, da vil jeg ønske velkommen til Gudbrandsdal sin markedskommentar for august måned. Det er jo sommer og normalt sett veldig gode priser. Vi kommer jo fra vinter med veldig høye priser, og hva skjedde det siste, Jan? Nei, altså vi kom inn i året, vi kan jo se litt på den hydrologiske balansen vi har da. Ja. Og over 90% av Norges elektrisitetsproduksjon er jo kommet fra vannkraft. Ja. Så derfor betyr vannet mye, hvor mye vann vi har i magasinene, hvor mye snø som ligger i fjellet, og hvor mye tilsig vi har for elver og terreng. Og den elva bak her, det er jo typiske tilsig. Ja. Hvis du ser på hydrologisk balanse, da, så er den sorte kurven, det er normalkurven. Og den røde er årets forløp. Så vi kom inn i år med dårlig hydrologisk balanse. Så har den forbedret seg litt grann, sånn ut i mai måned. Og så har den forverret seg litt igjen. Du ser i den perioden der, så har den forbedret seg litt inn mot litt sånn i juni måned. Og i den siste tiden nå, så har den forverret seg litt. Ja. Men nå ser vi også at meteorologen, han spår de neste 14 dagene relativt ganske fuktig vær, med en god del nedvær. Så vi tror faktisk at hydrologisk balanse vil forbedre seg litt nå de nærmeste 14 dagene. Så det er ikke så veldig langt under normalen, altså? Nei, det er ikke det. Det er en sånn 6-7 milliarder kilowattimer, så litt er det. Ja, ok. Ja. Men skal vi se litt på hvordan dette relaterer seg da mot spotprisen? Ja. Og her har vi spotprisen de to siste årene. Den grønne var jo i fjor. Så den ser vi, den ligger mellom sånn 50-70 øre. Den var jo veldig høy. Og vi ser også at i år har jo vært relativt ganske høyt hvis vi sammenligner med de senere årene. Vi må faktisk tilbake til år 2010 for å finne tilsvarende. Ja, akkurat. Men hovedårsaken er jo det at vi har hatt litt mangel på hydrologisk balanse i store deler av året. Men samtidig så er prisen på kull og CO2-sertifikater som kullprodusentene må kjøpe inn når de slipper ut CO2 i atmosfæren. Ja. Den prisen har stiget veldig mye. Ja. Men det skal vi se litt senere. Ja, vi ser det. Hvis vi ser sammenlignet med grønne her, så ser vi at prisene er lavere nå enn det var i fjor. Ja, og som vi så sånn som tidligere i vinter, men da var det kombinasjonen med kulle, da var prisen ute kunden helt oppe i 85 øre per kilowattime. Akkurat. Men så ser vi da at det har tuslet pent og rolig nedover, og nå ligger prisen på mellom 40 og 50 øre. Ja. Og hvis vi ser fremover her nå, så ser jo ikke prisen aller verst ut, altså den er priset til under 60 øre ut året. Ja. Men vi vet også det, og det er under marginalkosten på køl. Ja. Så hvis det strammer seg til litt med kulle og forbruket øker på kundene, så er det klart at prisen kan fort gå opp i underkant av 70 øre eller noe sånt. Men ja, okay. Det gjenstår å se da. Det er bra. Men du har tatt med en kurve for å se litt på disse CO2-priserne og kulleprisene. Ja, og her har vi marginalkosten på kull og marginalkosten på gass. Nå har vi en god del kullproduksjon i Skandinavia enda, derfor så er den bestemmende for prissettingen også. For det settes jo hver dag en felles pris for hele Skandinavia, en felles spotpris. Ja. Og da er jo alle produksjonsenhetene og de som eier kraftverket i Skandinavia som melder inn sine bud, og alle som skal kjøpe og forbruke melder inn sine bud, og da får du et priskris. Ja. Men marginalkosten på kull da, som er bestemmende, den er opp mot 50 øre. Ja. Og det vil jo si at hvis vi ikke klarer å produsere nok vann og annen kraft, og de må kjøre kullkraften inn, så vil den bestemme prisen i markedet. Ja, vil være med bestemmende, så hvis de trekker seg til nytter, så er det veldig fort gjort at de får 50 pluss moms, og da er vi nesten oppe på 70 øre per kilowattime med moms og påslag ute i kundene. Akkurat. Ja. Så sånn er det. Det er ikke bare vannkraften, men det er også kull og CO2. Akkurat. Men myndighetene ønsker også at CO2-prisen skal være høy. Ja. Og man ønsker å bli kvitt kullkraften og få den mindre konkurransedyktig, ikke sant? Men det må vi betale for. Det koster det. Ja. Ja, det gjør det. Men ok. Ja, jeg har noen kurver over hvordan produksjonsmiksen i Skandinavia er. Ja. Og så kan vi se litt på hvordan prisene slår ut på kunden på fakturaen da. Vi kan se litt på det. La oss gjøre det. Ja. Da har du tatt med deg en kurve her for å vise miksen på kraftproduksjonen. Ja, det er hele Skandinavia. Altså, til det forbruket som er i Skandinavia, så må det være produksjonsenheter inne. Ja. Og da har vi denne kurven, det området her, her er det noe feil i datagrunnlag vi har fått fra analytikere våre. Ja. Så det bør man ikke se på, men vi kan se her borte. Og da ser vi at det blå her, for å ta først da, og så
Hvis du, helt opp til her, det er forbruket som kundene i hele Skandinavia drar, industri og husholdninger. Og for å forsyne det så står det blå, det utgjør vannkraften. Og så har du det gule her, og det er kullkraftverken i Skandinavia. Det ser du, det er ikke så veldig mye i produksjonen av det nå, men det pleier å være mye mer på vinterstid. Ja. Men det er likevel bestemmende for prisen. Veldig bestemmende for prisen, altså. Ja. Og så har vi kjernekraft her, det er den brune. Og så har vi vindkraft. Kraft, det er det grønne her. Og det mørke blå her, det er import. Ja. Hvis vi normalt sett på vinterstid, så pleier kjernekraften omtrent å være like stort som den termiske, altså fossilproduksjon. Mm. Så da øker denne på. Ja. Så vi har jo veldig diskusjoner i Norge om at det skal bygges vindmøller eller ei. Ja. Skal man bli kvitt kullkraften, så må vi i hvert fall bygge ut fornybar energi. Ja. Det er utvilsomt. Ja, det er i hvert fall en ganske gøy konklusjon. Det forstår at man kanskje ikke vil ha vindmøller, men det har en konsekvens. Det er at disse kullkraftverkene må gå. Ja, må det nå. Ja. Ja. Vi må prøve å bli kvitt dem for å si det sånn. Men da tar vi med den kurven til, bare så vi viser prisutviklingen så langt, og hva som forventer pris per husholdning i år da, kontra tidligere. Ja. Og dette er årskostnaden hvis en kunde bruker 20 000 kWh. Ja. Bruker han halvparten i en liten leilighet, så kan du ta den kostnaden og dele på to. Mm. Og da har vi oss, da ser vi, da er dette på 8 årskostnad tilbake til 2010, og da var den ca. 12 000 kroner i 2010. Det er linja for 12 000 her. Mm. Og så får du 12, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, og det var 2018 og 2019. Ja. Så vi ser jo at de to siste årene, der har vi hatt et opptrekk, og da var vi inne på årsaken at det var litt dårlig hydrologisk balanser, og at priser på CO2 og kull har løftet seg opp samlet. Det ser ut til at 19 kommer til å bli noe lavere, men ganske likt med 2018. Ser sånn ut nå? Ja. Det siste plansjen vi hadde, det var 2019, så ut til å bli litt dyrere enn 2018. Ja, ok. Nå har den gått litt under, og er vi heldige å få mye nedbør utover høsten nå, så kan årskostnaden søke litt. Vi får bare krysse fingrene da. Vi får gjøre det. Ja. Ok, men da sier vi takk for oss fra Gudbrandsdal Energi. Jo, takk for oss.